Neste tilleggsspørsmål er fra Bård Vegar Solhjell. Presidenten vil også åpne for et fjerde tilleggsspørsmål fra Rasmus Hansson. President, jeg merker meg at utenriksministeren nå er blitt opptatt av prosentandeler innen bistandspolitikken. Det er interessant. Sist han var i Stortinget, så var tonen noe annet, men jeg lover å merke meg det til neste budsjettfremleggelse. Men jeg vil spørre om bistanden til et land som ifølge en forsker jeg snakket med aldri har vært nevnt i en spørretime i Stortinget noensinne, nemlig den sentralafrikanske republikk. Antageligvis den verste humanitære katastrofen i verden nå, minst en halv million på flukt, millioner sulta. Et land som, som er, i realiteten ikke fungerer, har ikke politi, ikke forsvar, ikke helsevesen som fungerer, ikke skole- og utdanningssystem. Mange tiår med vannstyre, men nå en akutt konfliktsituasjon og en akutt humanitær situasjon. Utenrikskomiteen var nylig i FN, og vi kaller det et desperat rop om hjelp. Fordi det er ingen stormakter av interesser, ingen land bryr seg, de får ikke mobilisert det de kan. Norge har nå gitt 6 millioner mer, det er bra, men vil Norge ta ledelsen i en storstilt humanitær internasjonal satsing gjennom FN på det landet i verden som kanskje aller mest trenger oss nå? Utenriksminister Børge Brende. President, i likhet med situasjonen i Syria, så er utviklingen nå i den sentralafrikanske republikk svært bekymringsfull. En av de første tingene jeg gjorde som ny utenriksminister var å øke bevilgningene til den sentralafrikanske republikk i desember. Jeg fulgte også opp med en bevilgningsøkning for to dager siden etter samtaler jeg hadde i Addis Abeba med ledelsen i den afrikanske unionen, som nå også skal sende fredsbevarende styrker til den sentralafrikanske republikk etter mandat fra FNs sikkerhetsråd. Den humanitære krisen nå, og de stridighetene, den borgerkrigen som utspinner seg i republikken, er svært, svært alvorlig. Det er da tilfeldige drap, det er overgrep, og det er mangel på alle basisvarer. Så Norge vil også fortsette å stille opp, og vi tar gjerne også en ledelse på det humanitære når det blant annet gjelder bevilgninger. Men jeg vil jo minne om at Frankrike var da tidlig ute som medlem av Sikkerhetsrådet til å sende styrker inn til Kar, så alle har jo ikke vært fraværende.